Nå skal dere få en tung og fin treningsøkt som kun bruker apparater. Første øvelse er benpressen. Den store maskinen her. Og her er det et par ting dere kan stille inn på om dere ønsker. Det første er vinkling på ryggen. Jeg anbefaler de fleste å bare ha den på det laveste hakket, det er det kretset å være. Og så har du en sikkerhetsstopp som du kan skli opp og ned her, og det bestemmer hvor dypt den kan gå før den faktisk krasjer i bånd. Du burde stille den inn sånn at du klarer å senke deg ned til din dypeste posisjon uten å krasje i bånd. Men den burde være et sted rett under der. Første øvelsen er benpress med to ben. Vi skal ha føttene litt høyt og litt bredt på denne plata. Hva som er høyt og bredt er jo relativt ut fra hvor høy du er. Du må skyve den opp først, og så vipper du vekk den gule spaken her, sånn at den har klar bane nedover. Få rumpa godt ned i setet, og bruk det grå håndtaket her for å dra kroppen ned i stolen. Det som er viktig når du senker ned nå, det er at rumpa ikke løfter seg fra setet. Hvis rumpa løfter seg, så er det korsryggen som bøyer seg, og der prøver vi å unngå belastning. Så dypt ned du klarer, uten å løfte rumpa eller føle at knærne vingler eller kollapser inn i en feil posisjon. Når du er ferdig med settet ditt, så skyver du den gule her ned igjen for å sette den fra deg. Øvelse nummer to som vi skal gjøre etter at vi er ferdig med tobenspressen, det er en ettbenspress. Samme maskine, du må ha betydelig mindre vekter. Så skal vi bruke ett ben i stedet for to. Når du plasserer ett ben, så må du sette foten litt mer inn på midtlinjen. Nesten rett ved siden av den svarte greia midten her. Ellers så er teknikken lik. Skyv opp, vipp vekk den gule. Senk ned så dypt du har kontroll på. Prøv å unngå at hofta nå drar seg opp fra setet og vinkler seg noe sted. Hofta burde stå stille med begge rumpeballene nede på puta hele tiden. Neste øvelsen deres er bred, nøytral roing. Det brede grepet vi skal holde gjør at albuene kommer litt mer ut fra kroppen enn hvis vi holder smalt, og det gjør at vi bruker litt mer baksiden av skuldrene. Øvelsen blir litt tyngre på grunn av at vi bruker mer av den små støttemuskulaturen. Dette grepet her altså. Men teknikken er lik som for de andre tingene du gjør i dette apparatet. Altså bredt, nøytralt grep. Spenn fra med bena. Du burde være ganske strak i benet når du sitter og spenner ifra. Oppreist, stolt holdning fra med brystkassa. Slipp skulderbladene fremover på startposisjon. Så starter bevegelsen med å dra skulderbladene sammen bak. Og så følge armene etter så langt inn du kommer. Og her kan det godt være såpass tungt når dere trener at man må legge til litt grann moment på de siste repetisjonene. Neste øvelsen deres er brystpress i apparat. Øvelsen trener bryst, forside skulder og ganske mye baksiden av overarmen. Dette apparatet er veldig fint for å få en god strekk i brystet, samtidig som den er ganske skånsom for skuldrene. Hvis du er stiv og ofte vond i skuldrene i pressbevegelser, så kan det hende at dette apparatet funker bra for deg. Still inn setehøyden først og fremst. Sånn at du ikke kommer for høyt opp med grepet, sånn at skuldrene blir løftet opp mot øra. Du må klare å holde skuldrene vekk fra øra hele tiden. Så kan du bruke den sparken i bånd her og hjelpe til med bena for å få den ut i posisjon, så det er lettere å ta tak i den. Og så, før vi begynner å løfte, få skuldrene ned og bak på plass, vekk fra øra. God holdning. Øvre del av ryggen skal alltid være i kontakt inn mot puta. Slipp den støttegreia på foten. Press frem til strekke armer, og senk tilbake så langt du føler at du har kontroll på. Det er helt fint å kjenne en strekkfølelse i brystet når du er i bånd. Så skal vi over til baksiden av overkroppen. Neste øvelsen er bred pronert nedtrekk. Det er en øvelse som er veldig fin for å trene latsen, den brede ryggmuskelen, baksiden av skuldrene og bicepsen. Vi trenger en rett og lang stang, og vi skal holde cirka såpass bredt som det der med overhåndsgrep.
Først kan du passe på at du stiller inn puta som ved knærne, slik at den lavt nok nede, slik at du kan spenne frem med beina så du sitter godt fast. Start oppreist med skuldrene sluppet helt ut, og så skal bevegelsen starte ved å trekke skuldrene ned på plass. Og så følger vi etter med armene og trekker stangen til cirka rett under haka. Målet her er å få skuldrene så langt nedover som mulig, med en god holdning. Og det er ikke så farlig å tenke på hvor langt ned stangen havner. Pass på å unngå å få en foroverrotasjon i skulderen når du kommer ned. Vi ønsker å fokusere på god holdning gjennom hele bevegelsen. Siste øvelsen deres er en tung mageøvelse vi kaller cable crunch. En cable crunch er i utgangspunktet en slags crunch sit-ups bevegelse, og bevegelsen skal komme fra midjen. Jeg foretrekker å ha to enarmshåndtak, slike, festet i samme kabelen, fordi det er mest komfortabelt å holde på når jeg skal løfte tungt, men du kan også bruke tau. Ta godt tak i håndtakene. Ta med deg vekta ned på bakken. Sitt deg et lite stykke unna apparatet, og så kan du låse fast underarmene inn mot siden av hodet, slik at albuene peker ned mot gulvet. Herfra krøller du sammen overkroppen, og prøver å få albuene ned mot gulvet. Så bevegelsen jeg fokuserer på er å krølle over kroppen, strekke ut over kroppen. Det du skal prøve å unngå er å dominere med rumpa og hofta. Hvis du gjør bevegelsen med å sette deg ned mot hælene, så er det mer hoftemuskulatur du trener enn mage. Hold hoftene i ro, og krøll sammen over kroppen. Thank you.